Valla bros, jeg er Line, og i dag har jeg tenkt til å spille litt Skate 3. Dette er ikke fulle spillet da, dette er demon, så... Grunnen til at jeg vil spille dette er på grunn av at jeg spilte det... Jeg hadde spillet før, men så solgte jeg det. Og jeg har faktisk spillet på IC, for da er det mye kulere å... spille, synes jeg. Det er ikke så mange bra steder å gjøre triks på demon, så... Da gjør vi det på IC. Siden hvis man skal spille på høyere difficulty, da burde man egentlig ha... Ja, han kan snakke. Blablabla. Men hvis man skal ha mer enn noe annet enn easy, da burde man ha litt større hopp og litt sånn, og det er nesten ikke noe hopp på demoen der og sånt, så det... Da vil vi heller spille på easy. Så, decline. Så bare kjøre fritt. Så demoen expire om 20 minutter. Oi, ja, ditt av denne, ikke sant? Dette er det vi driver på skate. Skater, ikke vi bare hopper rundt. Nei. Ok. Så, første sted man kan... Ja, faktisk, jeg kan vise dere hvis dere ikke har spillet og dere har lyst til å prøve skate-demoen, så er det et par steder dere kan gjøre et kul, noen kule triks. Ene sted her, rett ved starten. Og prøve å se om jeg får gjort noe. Nei. Prøv igjen. Prøv å ta noen flips, det er det jeg pleier å gjøre. Ikke sant? Så alltid kul musikk da. Ok, nå må jeg skjerpe meg. Det går skarpt an å gjøre de der tingene på bakken, men jeg pleier egentlig å... Jeg er dårlig på de tingene på bakken, jeg er mye bedre på flips og sånn. For det er det jeg synes er kult. En vanlig en, backflip. Ooh, yeah. Så jeg får prøve på å ta... Der ja. Åh, damn. Jeg skal få til den der før vi går videre til neste sted. Det går an. Super dude heter han. Heter vi egentlig, ja, Miracle Whip, hvis du bruker begge å ta backflip. Nei! Come on, man! Den der er kul, da. Stiffy BS Cab 360 frontflip, ok. Kult navn. Nei, ta Miracle Whipen til slutt, tenker jeg. Den er litt vanskelig, for da må du ha litt fart og sånn. Spillet her er utrolig, det som er så bra med spillet her sånn, det er at det er så utrolig fritt. Og der hvor jeg ikke går på demoen her sånn, er det ikke nødt til å gå egentlig, for det er ikke så mange steder man kan gå på demoen. Men jo, det spillet her sånn er utrolig fritt spill. Og det er utrolig urealistisk også hvordan det er triksa, det er en ting, men... Se for til den her, nei. Men det er, ja, det er... Hvis du ikke har noe annet å spille, oi, ja, ikke sant? Ikke sant? Nei, nå satt jeg markeren der nå. Men du... Tok en backflip mens jeg satt på skateboardet midt på bakken, og jeg fikk bounce av bakken, så det... Så realistisk er det jo. Du kan liksom ta sånn og... Au! Hei! Men ja, hvis du... Det er akkurat som et annet spill jeg kan anbefale hvis dere bare vil... roe ned hodet litt, det er også Guitar Hero 3. Det er også sånn spill man kan roe seg skikkelig ned med. Dette er også samme type spill, det er liksom... Ikke noe press eller noen ting, man bare gjør triks, og man trenger ikke å tenke på noen ting. Oi. Så hvis... Altså, dette her er jo bare demon, og... Utrolig at du kan gjøre alle de tingene her på demon, faktisk. For jeg trodde ikke at demon hadde noe mer enn training-leveren, men jeg tok ut feil. Men det er ikke så vanskelig å komme inn i heller. Særlig ikke på isen, så da hvor lett det var på isen, jeg kunne liksom ta en backflip, eller frontflip midt på bakken. Jeg er ikke sikker på om dette her er på PlayStation Network, men det er i hvert fall på Xbox. Oi, satan, den var rask. Så. Har du, kjeder du deg litt, så er det bare å ta turen inn om Marketplacen, og så kjøper du, eller så laster du ned den demoen her. Men dette skal bare være en kjapp introduksjon til spillet og sånn, for dette... Jeg kommer antageligvis til å kjøpe meg et spillet her igjen, for at jeg angrer meg så synssykt på at jeg solgte det. Jeg husker ikke hvorfor jeg solgte det engang. For jeg hadde jo originals... eller hele spillet før. Men jeg var idiot. Men dette var bare en introduksjon for dere da, hvis dere har lyst til å sjekke ut et spillet og sånn. Det er verdt alt. Verdt tida til å laste ned alt mulig, hvis dere prøver demoen, så... Men...
Før vi ender det, skal jeg prøve på den der Miracle Whippen. Det skal jeg klare før jeg stikker. Så er vi tilbake her. Let's go, bitch! Nei! Oh! Det var ikke helt Miracle Whip da, men det var nesten. Så, nå har vi nesten greid den. Der ja! Det så realistisk. Men nå så tapper jeg det litt den korte videoen her sånn, og så snakkes vi senere. Nå skal jeg skrepe litt mer på meg selv. Så, ha det bra.